Det er drømmen sånn da. Du, jeg har flasjet mitt. Vent da, film meg. Skal jeg kjøre noe sånn som du bruker gjøre? Du, Martin, jeg ringer deg aldri straks da. Ok. Jeg skal gjøre det, Spike. Hei. Skjønner du. Strike! Nei! Fær for bro. Vent da, jeg tar den her. Nei, fær for bro. Du prøver neste mål. Jeg ser til jeg fikk den faen med strike-skruvbrud. Fikk du det? Ja. Titta på meg nå, va. Titta her. Det en galen göteborgare! Yeah baby! Strike!